esale på. Esale alltid på hesten fra venstre side. Det den siden jeg står på nå. Og det fordi at hestene vant til det. Og hestene veldig glad i alt som likt som det har vært før. Sånn at noen hester kan bli litt utrygge hvis man plutselig saler på fra feil side. Så derfor så har jeg som vane å alltid sale på fra venstre side. Når jeg skal sale på, så løfter jeg salen høyt opp, høyt over hesten sin rygg. Og så legger jeg salen litt for langt frem. Så jeg legger salen så langt frem som dette her. Men vi kan jo ikke sitte her og ri. Men hårene til hesten, de vokser jo bakover langs med ryggen. Så hvis jeg legger salen litt langt frem, og så drar den bak, så vil hårene bli liggende riktig vei under sjabraken. Sjabraken, det den puten her som beskytter hesten og salen mot knagsår og mot at salen skal bli veldig skitten hvis hesten har litt støv i pelsen. Så passer på at sjabraken, det var denne, ligger flatt under salen. Og så må jeg se på det samme på andre siden. Så da går jeg under halsen til Silja. Ser at sjabraken ligger flatt. Og samtidig så tar jeg ned salgjøren på denne siden her. Så går jeg tilbake igjen på andre siden. Nå skal jeg hente salgjøren, og da må jeg bøye meg litt inn under magen til Silja. Og da er det litt lurt å følge med på ørene til hesten, for de kan si litt om hesten er glad eller sur. Og nå når jeg skal bøye meg ned under magen til Silja, så bøyer jeg meg ned her, følger litt med på ørene, og hente salgjøren. Salgjøren skal festes i den stroppen på salen som er lengst frem og lengst bak. Og så må jeg feste sjabraken samtidig, så jeg trer salgjøren inn gjennom løkken på sjabraken, og fester den som er lengst frem i den stroppen som er lengst frem, og det samme med den bak. Når jeg saler på i stallen, så tar jeg ikke salgjøren sånn veldig stram, men jeg tar den litt stram, sånn at man har plass til en hånd inn under her, men ikke at den er så løs at salen kan skli rundt mens hesten går. Når hesten er salt på, så skal man egentlig ta på hodelaget, men nå siden vi har teori, så tenker jeg at jeg kan vise hvordan man stiller stigbøylene først. Når jeg skal stille stigbøylene, så henger de stort sett opp, sånn som de gjør her. Så jeg begynner med å dra stigbøylen helt ned på denne lærreimen. Stigbøylen måles i forhold til lengden på armen min. Så jeg tar fingrene mine helt opp på den spennen her oppe. Og så måler jeg, og stigbøylen den skal være så lang at den treffer helt inn under armen min her. Hvis stigbøylen er for lange eller for korte, så justerer man de med å dra denne reimen ned. Og hvis man vil lage de kortere, så flytter man spennen her opp. Nå blir stigbøylen kortere. Ellers kan man lage stigbøylen lenger med å flytte denne spennen nedover igjen. Og hvis man har kjempelange bein, så må man kanskje helt ned her. Av og til så kommer man på en hest der stigbøylereimene vil være for lange, uansett om man tar dem på det øverste hullet. Og da lager man noe som heter en snurr. Og det lager man med å ta denne metallspennen her gjennom stigbøylen på den siden der det er metall. Hvis man tar det på den siden der det er strikk, så kan strikken løsne sånn her. Og da blir det veldig vanskelig å ri, for da kan stigbøylen skli av foten vår. Så derfor så snurrer jeg her på den siden med metall. Og det kan hende at man må snurre 1, 2, 3, 4 runder. Og så tar jeg her igjen på øverste hakk. Og da får man korte stigbøyler. Og på den måten så kan man alltid få stigbøylene til å passe, selv om man rir på en av de store hestene. Hvis man kommer til en hest som allerede har snurr på stigbøylen, og man ikke trenger det selv, så må man gjøre motsatt. Man må løsne denne spennen igjen. Helt opp. Og så må man snurre liksom tilbake igjen her, sånn at de snurrene går bort. Og så tre stigbøylen vanlig på igjen. Denne spennen må man alltid passe på at blir heist helt til toppen. For hvis den blir liggende under kneet vårt mens man rir, så kan man få knagsår.
eller blåmerke på kneet. Når man ferdig med å ri, så kan man heise opp stigbøylen, og hvis stigbøylen blir hengende I denne høyden, så det fort gjort at de setter seg fast I dørhåndtak eller andre ting på vei ut, og de kan da slå hesten I siden sånn her, som gir hesten beskjed om at hesten skal gå fortere. Så derfor så heiser jeg alltid opp stigbøylen, enten med å ta stigbøylen og legge I kryss over salen sånn her. Det kan man gjøre hvis man har lagt rull på stigbøylene for eksempel. Eller så kan man gjøre det på den ordentlige måten. Da tar man tak I læret her nede, bytter stigbøylen helt opp til toppen, og trer den lange læreheimen inn gjennom stigbøylen. Da blir stigbøylen hengende opp på toppen sånn, og da det mye tryggere når man skal leie hesten. Nå skal jeg ta på hodlaget til Silja, og ta på hodlaget det kanskje det vanskeligste, fordi det ganske mye man må passe på en gang. Det første jeg gjør å ta tøylene, det jo de lange tauene som man holder fast I og som man styrer med når man rir. De tar jeg over hodet og legger helt bak her over hestens hals. Og så må jeg ta av denne grimen, men jeg tar den ikke helt av, for da kan Silja gå sin vei. Så jeg løsner den spennen her, holder fast her, samtidig som jeg tar grimen under mulen til hesten. Og så fester jeg denne rundt hesten sin hals igjen. Og her må man være litt rask, sånn at hesten ikke går sin vei, mens de løse. Så nå har Silja fått en ring rundt halsen. Og da hodet fritt, mens Silja sitter fast. Når jeg skal ta på hodlaget til hesten, hvis hesten snur seg bort, sånn som Silja gjør nå, så kan jeg ta tak I panneluggen for å flytte hodet til hesten der jeg vil. Hesten heldigvis ikke hårsåret. Så jeg kan bruke panneluggen litt til å styre med. Når jeg skal ta på hodlaget, så holder jeg rundt hesten sitt hode sånn her. Fordi da har jeg ganske god kontroll. Og så holder jeg hodlaget sammen oppå her, og den andre handen under hesten sin munn, for å få I bitte. Så tar jeg I ørene, og da dytter jeg alltid ørene fremover inn I nakkestykket. Og så det viktig at man får hodlaget langt nok bak, her som Silja ikke har noe hår. Og at man rydder opp I alt det andre håret. Og da sitter hodlaget mye bedre på. Så skal jeg feste haken I reimen. Den med på å holde hodlaget på plass. Den skal festes på den ene her som ledig. Når jeg skal feste hakereimen, så den med på å holde hodlaget på plass. Den skal være ganske løs, men ikke alt for løs. Det skal være plass til en knippe nede her. Hvis man et garv med litt små hender, så kan det hende at man må ha plass til to knyttenever, sånn at det blir nok plass for hesten. Nesereimen festes etter hakereimen, fordi den strammere, så vi fester alltid det som strammest til slutt. Silja har noe som heter høy nesereim, og den skal festes på innsiden her, på begge sider. Så innsiden her. Det finnes også noe som heter lav nesereim, og den festes litt annerledes. Men Silja har høy nesereim, og den skal på innsiden her. Hvis jeg fester den rundt her, så vil det bli veldig vanskelig å styre, for da vil bittet bli sittende fast. Så jeg fester den på innsiden her, på begge sider. Hvis man litt usikker, så må man gå rundt på andre siden og se. Sjekke at den på innsiden her. Og feste den. Den skal være så stram at det plass til to fingre oppå hesten sitt nesebein, eller neselik. Så to fingre oppå toppen her. Hvis denne blir alt for løs, så kan den bli liggende sånn her og gnage mens hesten går. Og hvis den alt for stram, så vil det jo bli ubehagelig for hesten å ha den på. Når jeg skal leie Silja inn I ridehallen, så holder jeg begge tøylene, men det viktig at man ikke holder begge tøylene helt fast her oppe. Og da blir det ubehagelig I hestens munn, fordi det blir veldig stramt. Så jeg holder litt lenger ned, sånn at hesten får litt plass her til bittet og mellom hånden min og hesten sin hake.
Hvis hestene begynner å gå eller prøver å spise høy mens man leier, så kan man ta tak i bare én tøyle, for da er det mye lettere å svinge. Men hvis man leier en hest som går rett frem, og som går fint, så holder man i begge tøylene. Når jeg kom inn i ridehallen, så må jeg jo ta ned stigbøylene. Sjekk at de har riktig lengde hvis man ikke har gjort det i salen. Så går jeg alltid foran hesten og ser om stigbøylene er like lange. Da bøyer jeg meg ned her og ser om stigbøylene er på samme høyde. Nå var de litt forskjellige, så da må jeg justere på den ene. Nå skal jeg gå på Silja. Nå har jeg ikke strammet saljåren. Nå er saljåren helt løs. Jeg skal bare vise hvor viktig det er at man strammer saljåren før man går på. For selv om jeg står på kratt her når jeg skal gå på nå, så kan salen skli rundt sånn her. Så det er viktig at man husker å stramme saljåren godt før man rir. Og her kan det være lurt å få hjelp av en voksen eller en av hjelperne. For å passe på at saljåren er stram nok, sånn at man ikke sklir rundt mens man går på, eller mens man rir etterpå. Så da strammer man de her, og de skal være så stramme at man bare får plass til to fingre innunder her. Skal ikke gå an å dra saljåren langt ut fra hesten sin mage. Når jeg skal gå på hesten, så bruker jeg alltid krakk eller få fot opp. Og det er for å ikke slite ut ryggen til hesten, med at hesten hele tiden får et drag på denne siden. Så når man bruker krakk eller får fot opp, så unngår man det. Så jeg går opp på krakken, holder korte tøyler sånn at hesten min ikke begynner å gå. Setter venstre fot i stigbøylen og svinger høyre beinet over. Ja, det går godt. Når jeg skal få fot opp, så holder jeg korte tøyler, holder foran og bak på salen. Så bøyer jeg venstre fot, og så teller Emilie til tre, og så hopper jeg. 1, 2, 3. Og på den måten så kan man spare hesten sin rygg for veldig mye press på den ene siden når man går av og på hesten. Så det er absolutt det beste for hesten å gå av og på den måten. Når man er ferdig med å ri, så er det viktig at man hopper av hesten på en trygg måte. Så da passer jeg alltid på å ta begge føttene ut av stigbøylen før jeg hopper av hesten. Så lener jeg meg frem på halsen til hesten, svinger høyre fot over, og sklir forsiktig ned på bakken.